Hallo, folkens. Ny dag, nye muligheter. Jeg tenkte jeg skulle kjøre en starte en ny serie på YouTube. En testserie der jeg tester ulike produkter jeg har drivet på meg siste tida. Jeg tenkte vi skulle begynne med biltemafreseren. Dette er den nest største freseren Biltema selv. 13.500 kroner. Når jeg skulle kjøpe freser, så var det, hadde jeg et par ting jeg var på jakt etter. Det første, jeg ville ha en freser som hadde god tyngde, som kanskje ikke bare lette seg i nåsene med en gang det ble litt hard snø. Så da endte vi jo da opp med belter, for dem kan du stille inn sånn du vil ha det, så den ikke letter seg så fort. Og så skulle den være solid, den skulle ha elektrisk nøkkelstart. Det har den her, for her sitter batteri. Her er starteren. Så da, denne testen, denne serien, blir da hetten, eller blir da førsteinntrykk, bruk og oppsummering. Dette er første del, og da blir det førsteinntrykk. Førsteinntrykket, når jeg var på Biltema og så på den, og vurderte den, at dette her ser solid ut, og det føles solid, og du føler du er litt mann når du kjører den. Det har ikke noe å si der, sånn sett, men pluss at jeg oppdaget at Biltema hadde særlig veldig har bra utvalg av reservedeler i butikken, sånn at du ikke trenger å bestille reservedeler. Du får det i butikken. Så det er jo veldig, veldig kurant. Den har ikke denne morsen av å starte seg. Jeg hentet den, og det må jo snart være en måned siden. Skal vi se om jeg finner at nøkkelen, da har jeg glemt at den. Her er den, du verden. Vi kan begynne med panelet. Hold fronten, skal vi se. Der, vi har den vanlige. Og skruen. Vi har fremdrift på hjula. Vi har styring, brems på belter. Det er sant? Her. Og her på hver side. Her så justerer du veldig lett. Du justerer den opp eller ned. Faktisk. Du har to brytere og en nøkkel. Det er lys og det er varme i håndtak. Genialt. Skal vi se om den starter, da? Kunne ha vært, som klager på noe, så er det at den kunne ha vært lettere forklart. Jeg tror sjokken er der, og så pumper du et par ganger. Dette tror jeg er bensinkran. Den står jo da på, så der. Her er bensinkran, vil jeg tro. Den står da på, ser det ut som. Jeg vil se om vi får starten, da. Lyset kommer på. Skal vi ta det først. Det er lys der. Sånn. Skal vi se.
Førsteinntrykket er jo at denne starter og går veldig, veldig bra. Han er tung. Du får ikke svingt denne uten å bruke bremsa. Jeg synes at jeg har trua. Her er det jo faktisk med hele én brytebolt. Jeg tror det skulle ha vært to her. Her har du som sagt bryter til lys. Jeg tror det er kvekk med det. Varme håndtak. Det føles mannlig. Det føles som en maskin. Faktisk. Så dette er... Nei, det gir et godt inntrykk. Og motoren. Det er en Longshin-motor på 375 kubikk. Og det er en veldig velkjent motor her i huset. Hoppetusa mi har Longshin-motor. Kvistkutteren har samme 375 Longshin-motoren. Og jeg tror jammen stolpedriveren min har en liten totakt Longshin-motor. Noen sier at jeg er kopiet av Honda. Dette er en blåkopiet av Honda-motoren. Det kan jeg hverken bekrefte eller avbekrefte. Rykten på internett sier at dette er en blåkopiet av Honda-motoren. Så, men Longshin i seg selv er et helt kurant motormerke som ikke jeg har hatt mye tull med. Jeg så hoppetussa mi hadde nå sti uten å vært brukt i over 1,5 år. For det er jo ikke noe jeg har brukt for hver gang. Hver dag, for å si det sånn. Så... Når jeg lånte den bort nå, så da fyrte den meg en gang, så da fikk ny bensin, så starten. Så dette er innbillet med at dette er greit, og de har, som sagt, nå foreløpig i så fall, så har de alle reservedeler i butikken. Alt fra wire, jeg så dem til de hadde den her. Denne sitter jo veldig åpent for... vær og vind, så det skulle nok borde ha hatt en borde ha vært dekt over der, så spørs om jeg lager en lite blekkhus og satt over der, som jeg kan feste disse to skruva. Det kan godt hende det skulle ha vært over, men jeg så på butikken nå, så sto de uten. Så jeg vil si alt i alt så langt før jeg begynte å bruke den, tommeren opp. Dette ser og virker veldig, veldig bra. Dette ble bare en kort en, og litt lenger ut på vinteren, når det endelig kommer snø, da skal jeg vise frem hvordan den er i bruk. Og så enda litt lenger ut på, så kommer en oppsummering ut på våren, hvordan det har holdt gjennom en vinter. Jeg regner meg om å gå over og stramme litt, skruer og litt, før jeg tar den i bruk. Jeg stoler ikke helt på monteringen på Biltema. Jeg betalte 13.500 var det for denne. Det er jo veldig mye frese for penger, og så betalte jeg 500 kroner for å få den ferdig montert. Da kom den påfylt med olje og bensin. Helt kurant kjøp så langt. Så får vi se gjennom vinteren, og erfaringen blir... Da fyrer vi, og så kjører jeg innått i garasjen hos kona, som er litt frustrert, for det står gravmaskinen og snøfreser inne der, men det skal jeg få ordne i løpet av et stund, jeg lover, kjære kone. Så er det resten av dagen gå med og skru pigger på traktoren. Nå er vi såpass tett ved vinteren, at nå er det bare å få ut fingeren. Da... kjører vi den innati, og så tar vi en oppsummering etter å ta bruken litt lenger ut på vinteren. Ha det bra!